Vi har også muligheten til å legge inn visuelle effekter på enten alle eller deler av videoen. For å gjøre det, går på visuelle effekter. Da velger jeg et klipp som jeg vil gjøre en endring på. Og ved å ha muspekeren over, får jeg en forhåndsvisning av hvordan den vil se ut. Jeg kan også klikke på vis mer og se ulike effekter. Her er det bare å prøve seg fram til man finner en man liker. Også her har jeg muligheten til å bruke den samme effekten på alle klipp. Dette vil for eksempel... En annen nyttig ting er jo muligheten til å stille lysstyrken i videoen. Ofte så tar man opp video under dårlig lysforhold, og her kan man kompensere til en viss grad. Når jeg har lagt inn de visuelle effektene og animasjonene jeg vil ha, lagrer jeg prosjektet.